Ja, så det var bare helt sykt. Fisket med et jiggyflue, som er favoritten, og så satte jeg på en CDC-reka. Og så er det første kastet. Fy fader, det var det her, så blakk, så flott. Hvorfor bruker jeg så mye av min tid på sjøørretfiske? Hva er så fascinerende med denne fisken? Hva som gjør den verdt så mye tid? Og frustrasjon. Thank you.